Kravet om at offentlige anbudsprosesser skal følge norske lønns- og arbeidsvilkår et resultat av ILO-konvensjonen nummer 94. Etter hva jeg har klart å finne ut, så var det for statlige anbudsprosesser ble det innført av samarbeidsregjeringen. Nå hadde ikke vi flertall, men det var da sikkert andre som stemte for, i juni 2005. Og Høyre har også helhjertet støttet at dette også skal gjelde for kommunale anbudsprosesser, så bare det etablert. Så har jeg lyst til å avlegge representanten Kolberg en visitt, for han sier at Høyre skal nærmest gjøre botsgang for arbeidslivspolitikken vår de siste 70 årene. Det synes jeg ikke det er noen grunn til i det hele tatt. Og det skulle også bare mangle at vi skulle unnskylde oss fordi vi ikke ligner på Arbeiderpartiets karikatur av Høyre. Jeg synes også det er en ganske merkelig påstand at trepartssamarbeidet nærmest er noe Arbeiderpartiet har oppfunnet og opprettholdt alene. Den kanskje viktigste milepælen i norsk arbeidsliv var hovedavtalen i 1935. Den kom også da på plass mellom partene i arbeidslivet, viktig anerkjennelse av arbeidstakerorganisasjonene fra, i og for seg også statens side, men først og fremst fra arbeidsgiverne, kom på plass 1,5 uke før Johan Nygaardsvolds regjering tiltrådte i mars 1935. Selvfølgelig hadde arbeiderbevegelsen en viktig rolle der, men å si at det var liksom Arbeiderpartiets kreasjon, det stemmer rett og slett ikke. Om årene fra 1945 frem til Kings Bay-ulykken og Jon Lyng-regjeringen i 1963, om det kan kalles trepartssamarbeidets gullår, det som da normalt blant historikere blir kalt ettpartistaten, det kan også diskuteres, men det er klart at trepartssamarbeidet ble utviklet også i de årene. Men så fortsatte det med Borten-regjeringen fra 65 til 71. Det fortsatte under Willoch-regjeringen og den utvidede Willoch-regjeringen fra 80 til 86. Fortsatte under Syse-regjeringen, og det fortsatte da også under Bondevik II-regjeringen. Faktisk er det jo sånn at hvis man ser på de siste 8 årene, så det som har blitt kalt det mest alvorlige angrepet mot trepartssamarbeidet, det kom i 2006 fra denne regjeringen. Det var da Stoltenberg-regjeringen, den rødgrønne regjeringen, ensidig ønsket å bryte IA-avtalen og endre reglene for sykelønnsordningen i Norge, og fikk både Gerd Liv Valla og arbeidsgiversiden på nakken. Snarere er jo den diskusjonen vi har i dag, det er jo hvordan et trepartssamarbeid skal bli reelt. Og da er det avgjørende, som Svein Flåten, representanten fra Høyre, sa også her på talerstolen. Det forutsetter altså at man lytter både til arbeidstakerne og til arbeidsgiversiden. Og de signalene som kommer fra norske arbeidsgivere i dag, næringslivet, er at de ikke blir lyttet til. Så forutsetter det også at man hører på alle arbeidstakerorganisasjoner. Ja, LO er store, og det gjør også at de fortjener innflytelse, selvfølgelig. Men nesten 50% av norske arbeidstakere er også organisert utenfor LO. De fortjener også å bli lyttet til, og det melder de tilbake i dag at de ikke blir i tilstrekkelig grad.